dersom C øker, vil M øke eller minke? Og dersom B øker, vil M øke eller minke? Det spørsmålet. Og det jeg ville gjort da, det å bare skrive opp multiplikatoren. Så jeg har den foran meg. M lik 1 delt på 1 minus C pluss B. Stemmer det? Da vil jeg skrive opp den foran meg. Så gjør jeg romertall 1, nemlig når C øker. Og la oss klodde litt på siden her nå, for denne oppgaven er ikke så enkel. La oss klodde litt på siden. Og la oss ta for eksempel, bare sette inn tall, og så er altså M er lik 1 delt på 1 minus C pluss B. Og så setter vi inn et konkret tall for B og et konkret tall for her nå. La oss bare sette inn det her nå. Og hvis vi setter inn for eksempel B lik 2 da, bare for å ta et eksempel. 1 delt på 1 minus C pluss 2, så blir det her 1 delt på 3 minus C. Skal vi se. 1 delt på 3 minus C på den måten der. Enig? Slik at hvis C øker da, for eksempel C er lik 1, og øker til C er lik 2. Da øker det. Ok, enig? Det er en økning. Det er et eksempel på en økning, så får vi se hva som skjer med M-en. Nå skal vi bare teste litt for å få en feeling med hva som skjer. Ok, da har vi M når C er lik 1. Det er da 1 delt på 3 minus, og så C er lik 1, blir det sånn. Som blir 1 delt på 2. Så det er altså lik en halv. Ok, når M-en er 2, så er det lik 1 delt på 3 minus 2, som er 1 delt på 1, som er 1. Dette her er et eksempel på at når C øker fra 2 til 1, hva vil da skje med M-en? Den vil øke. Ja. Hvordan bestemte du B? Jeg bare velger med en B. Velger en tilfeldig B. Og jeg velger med valg B er lik 2. Det bare kunne vært B er lik 10 da. Men bare for å få et eksempel, for å se hvordan retning det går. For det er kun retninga vi er interessert i her. Og det er sånn ofte petroleumslogistikere er interessert i her. Og også økonomer. Hvis vi endrer på en parameter, for eksempel om vi endrer på C, vil da multiplikatoren i tilfelle her øke eller minke? Og så hvilken retning går det? Og det er den retningsdiskusjonen økonomer og også logistikere er interessert i. Om det endrer litt på den parameteren, går vi oppover eller nedover da? Ok, så hvis vi endrer C slik at C-en går oppover, hvilken effekt har det på M-en? Vil også C-en gå oppover da, eller vil C-en gå nedover? Og hvis C-en går fra 1 til 2, og så C øker, da ser vi også her at M øker. Og det her bare kladder vi for oss selv på siden, slik at det vi faktisk skriver i besvarelsen er bare det her. C øker. Ok, hva skjer med M da? M øker.
Hva andre spørsmålet var? Dersom B øker, da tar vi B. Dersom B øker, hva skjer da? Da må vi ta og gjøre en nytt vurdering her. Da tar vi og velger, da snur vi det, da velger vi en tilfeldig C. Og vi kan for eksempel velge en tilfeldig C, velger en tilfeldig C og velger, jeg tror det velger C lik 0, det lov til. Da får jeg at M lik 1 delt på 1 minus C pluss B, som da 1 delt på 1 minus 0 pluss B, som lik 1 delt på 1 pluss B. Enig? Nå bare velger jeg en C, og så skal vi se hva som skjer når Bjørnar øker. Og så Bjørnar for eksempel da går fra 1 til 2. Altså B øker. B øker. Ok, men da regner vi ut da. M når B er lik 1, det er lik. Når B er lik 1, så blir det her 1 delt på 1 pluss 1. Og det er 1 delt på 2, altså en halv. Men så øker vi Bjørnar fra 1 til 2. Slik at hvis vi øker Bjørnar til 2, så blir det her 1 delt på 1 pluss 2. Som er lik 1 tredjedel. Og det er lik 0,3333. Hva skjer med M-en? Minke, ja. For da går vi fra en halv til 0,33, og det er jo mindre. Ok, la oss prøve det. Det var et godt spørsmål. Og la meg repetere spørsmålet så alle hører det. Hvis vi tar C lik... Hva du sa? At vi skulle... C lik 5 til 6 da, for eksempel. Skal vi se hva som skjer da? Det var et godt spørsmål. La oss ta fra 5 til 6. Hva som skjer da? Skjer det forskjellige ting? La oss se. Da blir det fra 5 der nå... Da blir det 3 minus 5, blir det ikke det? 3 minus 5. Oi, det blir negativt. Det er 3 minus 5, det er jo minus 2. Så det blir minus en halv, det. Og det blir da minus 0,5. Uff da, kanskje vi har gjort en feil. Ok, og så går den her da fra 5 til 6, slik at denne blir 6. Og da blir 3 minus 6. Oi, det blir negativt, det er jo gitt. Oi, jeg har gjort en feil. Og da blir det her en del på minus 3, sånn som dette. Minus en tredjedel. Sånn som dette. Og det er jo minus 0,33. Uff da. La oss tegne en tallinje. Her har vi 0. Minus 0,1. Minus 0,2, minus 0,3, minus 0,4, minus 0,5. Så da ser vi M av 5, det er minus 0,5. Her har vi M av 5, for det er jo 0,5. Ikke sant? Minus 0,5. Og så har vi her M av 6.
Slik at hvis vi øker, altså C-en går fra 5 til 6, var det som var spørsmålet. C-en går fra 5 til 6, altså C øker. Så C-en går fra 5 til 6, da går M-en fra der og større. Så det blir minus, men det blir mindre negativt, og det et større tall enn et stort negativt tall. Bra spørsmål, altså. Kjempebra spørsmål. Ja. Det et godt spørsmål. Vil den først gå ned og så gå opp? Kanskje, hva som gjør at vi vet at dette er monotont? Det et godt spørsmål. Det et godt spørsmål. Vil den her kanskje gå nedover i ett intervall og oppover i et annet intervall? La oss se på den første. M. Nå en digresjon. Nå vi litt utenfor oppgaven her. Altså, som det her trenger vi ikke å gjøre på eksamen. Altså, det her kan vi kladde litt for oss selv på eksamen, slik at vi ser det. Og vi krever ikke mer enn dette på eksamen. Hvis vi ser på løsningsforslaget, så ser dere hva jeg har skrevet. Jeg tror det var der. Og det her, det A-besvarelsen. Så da vi ferdig. Men nå tar vi bare en liten digresjon som en ekstra ting. La oss se nå. Multiplikator. M er lik. Hva det var for noe? Det var 1 delt på. 1 delt på 1 minus C pluss B, var det det? Det å finne ut om den her går øke når vi øker C, eller minke når vi minker C, det er jo det samme som stigningstallet. Så vi kan derivere den da. Men det har vi ikke lært her i forkursen enda. Så vi kan derivere M-en med hensyn på C. Og det har vi ikke lært enda. Og da må vi derivere C-en med hensyn på greia her. Og så må vi bruke kjerneregelen. Og da sier jeg at det her er det samme som du av 1 del på u ganger du det c, der u er lik 1 minus c pluss b. Dette her er ikke sikkert dere helt følger med på, så det er ikke så farlig, for vi skal komme tilbake til det. Man skal bare svare på spørsmålet. Så blir det her u i minus første derivert blir minus 1 u i minus 2. Og så den der derivert med hensyn på C blir minus 1. Og da blir minus og minus til pluss, så blir det 1 over U i andre. Det blir 1 over 1 minus C pluss B i andre. Og noe oppe i de andre, er det alltid positivt eller alltid negativt? Det er alltid positivt, ja. Så den deriverte med hensyn på C, den er alltid positiv, slik at hvis vi plotter M som funksjon av C, for da er C liksom vår uavhengig variabel, kan du si, da vil den alltid gå oppover. Slik at hvis C øker, hvis C øker bortover sånn, så vil også Mariusen gå oppover. Så vi kunne ha brukt den deriverte til å svare på oppgaven, men det var ikke meningen her. Hvis du bare skriver dette her på eksamen, så det er nok. Så enkelt. Men vi kunne ha avgjort det samme ved derivasjon, men det er ikke nødvendig her. Gode spørsmål, altså. Gode spørsmål. Kjempegode spørsmål. Neste. Hva er neste oppgave?
I matematikken kan man ikke dele på null. Hva slags sammenheng mellom C og D kan man derfor ikke ha i ligning 15? Og ligning 15 jo multiplikatoren her. Så la oss bare skrive opp igjen multiplikatoren en gang til. Det her oppgave C. C, altså multiplikatoren, lik 1 over 1 minus C pluss B. Og det ikke lov å dele på null. Ikke lov å dele på null. Hva betyr det? Hva er det vi, hva slags kombinasjon av B og C vi ikke kan ha da, når vi ikke lover å dele på null? Ja, du bakkerst der. Hvor får du det fra? Vi har, det betyr at vi har ikke lov at denne karen blir null. Så denne kjelleren har ikke lov å bli null. Ja? Ja, så dette er ikke lov, at denne er lik null, er ikke lov. Det det som poenget, at denne karen der kan ikke være null. Kan ikke, kolon, en minus c pluss b, den kan ikke være lik null. For de kombinasjonene av c og b som gjør at denne rosa ringen her blir null, er ikke lov. Ja, så da vi egentlig ferdig. Kan skrive sånn. Vi kan ikke ha de kombinasjonene av B og C som slik at dette lik null. Ferdig. En kort oppgave. For det ikke lov. Det betyr for eksempel, kan vi velge, da spør jeg, kan vi velge C lik? Kan vi velge C lik 2 og B lik 1? Er det lov? Nei, for det gir 0. Kan vi velge C lik 5 og B lik 4? Nei. Så alle disse b-ene siden som gjør at dette blir null, kan jeg ikke velge. Ja, la oss se hva som står i løsningsforslaget. Her står det. Man kan ikke dele på null. Ut fra ligning 6, som altså multiplikatoren, ser vi da at vi kan ikke ha de kombinasjonene A og B som gir lik null. Det ikke lov. Det hele. Noe mer vil jeg ikke at dere skal skrive. Løses på 23,5 sekunder. Hun spør om vi kan løses ut C er like ulik det og det. Det behøver du ikke. Du får ikke trekk for det. Men da bruker du litt av tiden din, og dette gjør jobben. Vi kunne ha løst ut at, ok, at vi får da C, og så da flytter vi C på andre siden, ikke sant? Flytter C på andre siden, da får vi pluss B, skal ikke være lik C. Så vi kan ikke velge de C-ene som er lik B pluss 1. Altså at C-en skal være en høyere B hele tiden. Slik at vi kan ha for eksempel at at vi ser at C-en er en høyere, ser du? Så hvis vi har C lik 1710, så kan vi ikke ha B lik 1711. Nei, hva om man ble det vel? 11, så kan vi ikke ha den lik 10. For vi ser at C-en skal være en høyere hele tiden. Her ser du at C-en er 5, 4,
Og så denne en høyre, denne en høyre. Kan ni ha C lik 5972 og B lik 5970? Går det? Ja. For da er det en 2 høyre. Og da går det bra. For da blir ikke det her lik 0. Så du kan skrive det her hvis du vil. Det ok, men det trenger du ikke. Tenk å skrive mer enn da. Ferdig. Neste. La oss se på følgende konkrete modell. Er at C er lik pam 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 pam. I er lik etter en A. Og det, hva dette betyr i praksis? I økonomisk sammenheng. X lik 0. Ja, en ukjent er lik 0. Ja. Men X-en, hva det var for noe? Så husker jeg det. X for X. Eksport, ja. Så det betyr at det et land som ikke har eksport. Så det det betyr her. Ok, vi har ikke noe eksport. Og T står for? Nei, ikke transport. Det var et godt forslag, det kunne ha vært det. Så det har vært T vært hensiktsmessig, men her står det ikke for transport. Tax, ja. Altså skatt. For det sto i oppgaven foran. Og G står for? Government, ja. Som på norsk i den sammenheng her, i makroøkonomisk sammenheng, betyr offentlige utgifter. Som 200 her, i milliarder eller milliarder dollar eller et eller annet. Det står det ingenting om, men det ikke viktig for den sammenhengen. Så her bare en konkret modell. Og der altså lille R realrenta, og store R altså revenue, eller bruttonasjonalprodukt. Sett inn. Dette jo en innsettingsmetode igjen. Se hvor ofte vi bruker den innsettingsmetoden. Det egentlig nesten fryktelig mange oppgaver går ut på det. Ta en linje, sett inn i, manipuler, ferdig. Sett inn ligninga 16, 17, 18 og 19 inn i generalbudsjettligninga i ligning 1 altså, og vis at renten R kan skrives som pam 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 pam. Ok. Ok. Oppgave C. Vi skal sette det inn i generalbudsjettligninga 1. Men da skal vi, må vi finne 1 og sette det inn. La oss se på 1 først. Det var den aller første ligninga, det. Det var denne. Her er 1. R, og bare skriver vi opp, uten å gjøre noe som helst regning, så skriver vi opp startpunktet. Og startpunktet er det som er oppgitt, eller oppgitt i oppgaver, eller det vi har gjort i tidligere oppgaver. Og her står det eksplisitt at vi skal bruke ligning igjen, så det var fryktelig enkelt da. Skriver du opp C pluss I investering pluss government pluss eksport. Det generalbudsjettligninga, beskriver makroøkonomien til et land. Og så skulle vi se på et konkret land. Jeg vet ikke hvordan landet skulle være i. Men det kan ikke være i Norge, for vi har vært noe eksport, har vi ikke det? Og så setter vi inn, og nå setter vi da neste steg, nå begynner vi regninga. Og da må jeg ha rett under der, er lik. Hva jeg ser? Nå får vi lov å begynne med tall. Vi starter med bokstaver. Og så får vi lov å sette inn tall, for nå står det jo i oppgaven. Men det aller første er ikke bare rett på tall. Jeg har alltid en mellomregning med bokstaver. Vi kunne gått rett på tall, men det har ikke blitt så happy. Og hvis du gjør feil da, så er det ikke sikkert for mye å skjønne hvordan du har tenkt. Men hvis du skriver opp denne, så ser jeg at du har startet derifra, og det er riktig utgangspunkt. Skriv bokstaver først, så tall. Innsettingsmetoden C, det er 100
pluss 0,25 gange R minus T. Nå kommer R da på C. Nei. Investeringer. Jeg håper landet gjør noen investeringer. Hva slags investeringer gjør de? Jo, det lik. Pluss 150. Pluss 0,25 R. Minus 800 lille R. Ok. Og så det G for government, offentlige utgifter. Jeg regner med at et land har offentlige utgifter, og det 200. Det var bare det. Den var noe enkel. Og X-en da? Det hadde ingen eksport. Da ble det bare pluss null da. Da har vi satt inn. R minus 200, ja det et godt spørsmål. Ja, det kunne vi gjort. Hun spør om vi kunne satt det 200 inn her direkte. Ja, og det kan vi egentlig gjøre. Det kan vi egentlig gjøre. Det helt enig. Så la oss gjøre det. La oss følge ditt råd. For T-en her er jo tekst, den er jo oppgitt til 200. Så nå setter vi inn i. Så teksten skatt er 200, så da setter vi den bare inn her. 200. Nå har vi gjort alt, har vi ikke det? Vi har satt inn for C. Sant? Det er jo den karen her. Vi har satt inn for I. Det er denne karen der. Vi har satt inn for G. Det er 200. Og eksporten er 0. Og så satt vi inn her for teksten 200. Det er skatt. Ok. Kan vi ha, ja. Trenger det ikke. Akkurat her, for her er det pluss man har valgt, men vi kan gjerne ha det for sikkerhetsskyld, sånn. Og I-en er der, og slutter der, og G-en er oi, der, og den er der. Aldri feilet for mye, men her er det ikke vits. Men det gir det litt tydeligere, så hvis du foretrekker å gjøre det sånn, så helt ok. Hva skjer nå? Hva er neste steg? Hva er neste steg nå? Løs opp parentesene, ja. For det vi skal gjøre nå, hva består oppgaven i først og fremst? La oss gå tilbake til det svaret som vi faktisk får oppgitt. Vi skal jo vise dette her. Ja, hvor var den? Der. Her er oppgaven vår. Vis at... Det det vi skal vise. Vis at... Hva er det oppgaven går ut på i bunn og grunn? Hva vi skal helt til slutt når vi ferdige? Vi skal ha et uttrykk for... Ja, store eller lille? Lille, ja. Altså realrenta. Så det betyr at vi vil ha alle små r'er på den ene siden, og alt det andre på andre siden. Og for å gjøre det, her har vi en lille r. Så det denne karen her vi må prøve å få over på andre. Og alt det andre skal vi beholde på en side her. Og så må vi ha den på andre siden. Skal vi se. Hvor er det vi har lille r henne? Det er bare her. Det er bare en plass. Så det vi gjør, vi
tar den karen här på andra sidan. Och så tar vi en karen här på den sidan. Vi bytte om. För vi ser ju det. Det är ju det vi ska. Lille R ska ju vara alene på den ena sidan och så ska allt det andra, alltså tall och stora R ska vara på den andra sidan. Då gör det då. Då flyttar vi den över, då får vi 800 R är lik. Och så flyttar vi en karn där över och då får vi minus R. Och så må vi ha 100. Den må vara där. Och så må vi gange ut den här. Den gången den blir 0,25 gånger R. Och så blir det den gången den. Det blir minus. Minus samtidigt, ja, men det skriver upp bara så det är 0,25 gånger 200 och så tar vi hoderegningen där i nästa steg. Så löser upp parentesen där, det blir 150 plus 0,25 gånger R. Och den där då? Den har ju flyttat på andra sidan. Plus 200. Okej, okay, så kan vi börja regna här. Vad är som är i familje här då? Är det flera stora R? Vad känns det? Första den vi där. Och där, det kommer nog är det. Det är bara så tre där. Och då får vi 800 R. Är lik. Så minus 1. Och så 0,25 plus 0,25, det blir plus 0,5. Och plus 0,5 minus 1. Det blir minus 0,5 gånger stora R. Och så kan vi börja och ta tallet. 100 minus 50. Så den där minnen blir 100 minus 50, det blir 50. Plus 150. Det blir 200. Plus 200 är 400. Kanske är det nu? Ja. Dela på 800, för vi vill ha väck den där. Och dela på 800 här och då måste vi dela på hela den. För då ser vi att den gången den. Oj så. Och då ser vi vad får vi på vänster sida här då? R är lik, för den blev alene. Vad får vi här då? Hur som röstet här i en bruk? Och så löser vi denna. Kan vi göra med 800 i förhåll till den bröken till den formeln där? Detta är formeln som vi har funnit ut. Vad gör vi med 800? Ja. Gör det samma som gjorde det. Men om vi ser på denna, ta regel. Så hvis vi ser där, ben vår, det är vår 800. Vad gör vi med vår B? Så hvis vi har det sån, la oss bara se. A plus C delt på 800. Sant? A plus C delt på 800.
Det blir A, A delt på 800 pluss C delt på 800. Blir ikke sånn da? Så vi kan ta den 8, siden fellesnevner, så kan vi bare ta det på 800 på hver enkelt av dem. Vi kan ta 800 på hver enkelt av dem, og da blir det minus en halv 800, altså minus 0,5 gange R delt på 800, pluss 400 delt på 800. Er lik, og så rett under ser vi. Hva er minusen vi husker på? Hva er 0,5 delt på 800? Det er kalkisk arbeid, og nå må alle slå opp kalkisen. Dette er det jeg vil dere skal bruke kalkis til. Nå sitter dere på eksamen, og dette må vi kunne. Skal jeg gjøre det samtidig med dere? Vi går bare på Google. Og så tar jeg minus da først. 0,5 delt på 800. Jeg vil ikke ha minus. Hva slags tall får dere? Minus først og fremst, det må vi ikke glemme. 0, og hvor mange nuller da? Hvor mange nuller da får vi bakom komma? 1, 2, 3 bakom komma. 6,25 gange R. Pluss, og hva er 800 delt på 400? Det får dere ikke lov å bruke kalkis på. Hva er dette? En halv, ja. Hva var det vi skulle vise da? Nei. Der var det vi skulle vise. Da har vi greid å vise det vi. Da har jeg et forslag. Neste time så har vi øvingstime, og da bare fortsetter vi å regne. Og jeg skal komme rundt og hjelpe dere. Og etter det så har vi vanlig pause på en helt vanlig måte, og så har vi 2 timer igjen. Og så til slutt litt regning. Men neste time så gjør vi altså neste oppgave som blir, hva blir det forresten? Det blir oppgave nummer. Ja, da er vi ferdig med David. Da går vi på Edvard. Da gjør vi Edvard-oppgaven E. I neste time tar vi først pause. Og så i neste time så gjør vi selv oppgave 3. Og så går vi rundt og hjelper dere og sånne ting. Og så skal vi sitte sammen 2 og 2 eller 3 og 3 eller alene hvis dere vil det. Sånn som vanlig. Da tar vi pause.